Denne her videoen skal vi snakke om de siste litteraturhistoriske periodene, og vi starter med å snakke om mellom- og etterkrigstiden. Og det er da selvfølgelig mellom 1914 og 1940. I perioden før den andre verdenskrig var det mange forfattere som så hva som var i ferd med å skje med den fremvoksende nazismen. Angsten for en ny krig ble gjenspeilt i litteraturen. De oppfordret folk til å ta ansvar og kjempe mot det som så ut til å komme. To kjente forfattere på denne tiden var Arnulf Øverland og Nordahl Grieg. Rett etter krigen var forfatterne opptatt av hvordan grusomhetene under krigen kunne skje. Kjente forfattere i denne perioden er Sigurd Hoel, Johan Borgen og Jens Bjørneboe. Neste litteraturhistoriske periode er modernismen. Den går fra ca. 1940 til ca. 1950. Modernistene, de søker en mening, tross alt. Typisk for modernismen er en fri form. Den er valgt bevisst for å vise at vi nå lever i en helt ny tid. De fleste modernistiske dikt mangler rim og fast rytme. I modernistiske romaner og skuespill finner vi eksperimentering med både komposisjon og synsvinkel. Modernistene, de føler ofte en angst, og de spør seg selv, hvem er jeg? Hvordan kan jeg finne min plass i denne nye, moderne verden? Og diktningen blir et forsøk på å finne svar. Den siste litteraturhistoriske perioden vi skal ta for oss er sosialrealismen. Den var fra ca. 1960 til 1970. 1970-tallet var tiåret da norske forfattere ville redde verden. I 1968 skjedde et studentopprør i Paris som inspirerte folk i hele Europa, også i Norge. Mange norske forfattere på 1970-tallet var politiske venstre-radikale og opptatt av at kunsten skulle være for folket. Jon Michelet, Espen Håvardsholm, Edvard Hoem, Tor Opperstad og Dag Solstad skrev romaner om industriklassen. Mange kvinnelige forfattere som Bjørg Vik, Sissel Mørk, Liv Kultzow og Tove Nilsen skrev feministiske romaner og noveller om kvinners vilkår på arbeid og hjem. Det var det jeg hadde tenkt å si om litteraturhistorie i denne omgang. Her ser dere en oversikt over de ulike litteraturhistoriske periodene. Takk for nå!